This tape has been produced by the USWR Army Continuing Education System for the USWR Command Language Program. This is Norwegian Head Start. Unit 7. Tape 7. Vocabulary. Listening exercise. You will hear the Norwegian word followed by its English equivalent. Unnskyld. Excuse me. Hvordan? How? Kommer. Get, come. Jeg. I. Til. To. Havnen. To the harbor. Hvordan kommer jeg til havnen? How do I get to the harbor? Stasjonen. The station. Hvordan kommer jeg til stasjonen? How do I get to the station? De. You. Må. Must. Have to. Ta. Take. Buss. Bus. Nummer. Number. Fire. Four. De må ta buss nummer fire. You have to take bus number four. Trikk. Streetcar. Trikk nummer én. Streetcar number one. De må ta trikk nummer én. You have to take streetcar number one. Kan. Can. Gå. Walk. De kan gå. You can walk. Bytte. Transfer. Må jeg bytte? Do I have to transfer? På stasjonen. At the station. De må bytte på stasjonen. You must transfer at the station. Hvilken? Which. Går. Goes. Til stasjonen. To the station. Hvilken buss går til stasjonen? Which bus goes to the station? Hvilket? Which. Hvilket nummer? Which number? Hvilket nummer går til havnen? Which number goes to the harbor? Hvor? Where? Er? Is, are, am. Telefonen? The telephone. Hvor er telefonen? Where is the telephone? Toalettet? The toilet. Hvor er toalettet? Where is the toilet? Rett frem. Straight ahead. Til høyre. To the right. Til venstre. To the left. Det er. It is. Det er til høyre. It's to the right. Den veien. That way. Det er den veien. It's that way. Denne veien. This way. Det er denne veien. It's this way. Der borte. Over there. Det er der borte. It's over there. Tilbake. Back. De må gå tilbake. You have to go back. To gater. Two streets. De må gå to gater tilbake. You have to go back two streets. Trafikkfyret. The traffic light. Gå. Go. Til. To. Gå til trafikkfyret. Go to the traffic light. Neste. Next. First. Gate. Street. Gå til neste gate. Go to the first street. Andre. Second. Gå til andre gate. Go to the second street. Gå til andre gate til høyre. Go to the second street to the right. Gå til neste gate til venstre. Go to the first street to the left. Repetition exercise. Listen carefully and repeat after the speaker. Unnskyld. Unnskyld. Hvordan? Hvordan? Kommer? Kommer? Jeg. Jeg. Til. Til. Havnen. Havnen. Hvordan kommer jeg til havnen?
Hvordan kommer jeg til havnen? Stasjonen. Stasjonen. Hvordan kommer jeg til stasjonen? Hvordan kommer jeg til stasjonen? De må ta buss nummer 4. De må ta buss nummer 4. De må ta buss nummer 4. Trikk nummer 1. Trikk nummer 1. De må ta trikk nummer 1. De må ta trikk nummer 1. Kan gå. De kan gå. De kan gå. Bytte. Må jeg bytte? Må jeg bytte? På stasjonen. De må bytte på stasjonen. De må bytte på stasjonen. Hvilken? Går til stasjonen. Hvilken buss går til stasjonen? Hvilket nummer? Hvilket nummer går til havnen? Hvilket nummer går til havnen? Hvor er telefonen? Hvor er telefonen? Hvor er telefonen? Toalettet.
toalettet. Hvor toalettet? Hvor toalettet? Rett frem. Rett frem. Til høyre. Til høyre. Til venstre. Til venstre. Det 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 til høyre. Det til høyre. Den veien. Den veien. Det den veien. Det den veien. Denne veien. Denne veien. Det denne veien. Det denne veien. Der borte. Der borte. Det der borte. Det der borte. Tilbake. Tilbake. De må gå tilbake. De må gå tilbake. To gater. To gater. De må gå to gater tilbake. De må gå to gater tilbake. Trafikkfyre. Trafikkfyre. Gå. Gå. Til. Til. Gå til trafikkfyre. Gå til trafikkfyret. Neste. Neste. Gate. Gate. Gå til neste gate. Gå til neste gate. Andre. Andre. Gå til andre gate. Gå til andre gate. Gå til andre gate til høyre. Gå til andre gate til høyre. Gå til neste gate til venstre. Gå til neste gate til venstre. Translation exercises. Cover the Norwegian vocabulary. You will hear the English vocabulary items. In the pauses provided, give the Norwegian equivalent. A correction will be provided.
Excuse me. Unnskyld. How? Hvordan? Get, come. Kommer. I. Jeg. To. Til. To the harbor. Havnen. How do I get to the harbor? Hvordan kommer jeg til havnen? The station. Stasjonen. How do I get to the station? Hvordan kommer jeg til stasjonen? You. De. Must. Have to. Må. Take. Ta. Bus. Bus. Number. Nummer. Four. Fire. You have to take bus number 4. De må ta buss nummer 4. Streetcar. Trikk. Streetcar number 1. Trikk nummer 1. You have to take streetcar number 1. De må ta trikk nummer 1. Can. Kan. Walk. Gå. You can walk. De kan gå. Transfer. Bytte. Do I have to transfer? Må jeg bytte? At the station. På stasjonen. You must transfer at the station. De må bytte på stasjonen. Which? Hvilken? Goes. Går. To the station. Til stasjonen. Which bus goes to the station? Hvilken buss går til stasjonen? Which? Hvilket? Which number? Hvilket nummer? Which number goes to the harbor? Hvilket nummer går til havnen? Where? Hvor? Is, are, am. Er? The telephone. Telefonen? Where is the telephone? Hvor er telefonen? The toilet. Toalettet. Where is the toilet? Hvor er toalettet? Straight ahead. Rett frem. To the right. Til høyre. To the left. Til venstre. It is. Det er. It's to the right. Det er til høyre. That way. Den veien. It's that way. Det er den veien. This way. Denne veien. It's this way. Det er denne veien. Over there. Der borte. It's over there. Det er der borte. Back. Tilbake. You have to go back. De må gå tilbake. Two streets. To gater. You have to go back two streets. De må gå to gater tilbake. The traffic light. Trafikkfyre. Go. Gå. To. Til. Go to the traffic light.
Gå till trafikfyret. Next, first. Näste. Street. Gate. Go to the first street. Gå till nästa gate. Second. Andre. Go to the second street. Gå till andra gate. Go to the second street to the right. Gå till andra gate till höger. Go to the first street to the left. Gå till nästa gate till vänster. Now cover the English vocabulary. You will hear the Norwegian vocabulary items. In the pauses provided, give the English equivalent. A correction will be provided. Unnskyld. Excuse me. Hvordan? How? Kommer? Get, come. Jeg? I. Til? To. Havnen? To the harbor. Hvordan kommer jeg til havnen? How do I get to the harbor? Stasjonen. The station. Hvordan kommer jeg til stasjonen? How do I get to the station? De. You. Må. Must. Have to. Ta. Take. Buss. Bus. Nummer. Number. Fire. Four. De må ta buss nummer fire. You have to take bus number four. Trikk. Streetcar. Trikk nummer en. Streetcar number one. De må ta trikk nummer en. You have to take streetcar number one. Kan. Can. Gå. Walk. De kan gå. You can walk. Bytte. Transfer. Må jeg bytte? Do I have to transfer? På stasjonen. At the station. De må bytte på stasjonen. You must transfer at the station. Hvilken? Which. Går. Goes. Til stasjonen. To the station. Hvilken buss går til stasjonen? Which bus goes to the station? Hvilket? Which. Hvilket nummer? Which number. Hvilket nummer går til havnen? Which number goes to the harbor? Hvor? Where. Er. Is, are, am. Telefonen. The telephone. Hvor telefonen? Where is the telephone? Toalettet. The toilet. Hvor toalettet? Where is the toilet? Rett frem. Straight ahead. Til høyre. To the right. Til venstre. To the left. Det It is. Det til høyre. It's to the right. Den veien. That way. Det den veien. It's that way. Denne veien. This way. Det denne veien. It's this way. Det borte. Over there. Det der borte. It's over there. Tilbake.
back. De må gå tilbake. You have to go back. To gater. Two streets. De må gå to gater tilbake. You have to go back two streets. Trafikkfyret. The traffic light. Gå. Go. Til. To. Gå til trafikkfyret. Go to the traffic light. Neste. Next, first. Gate. Street. Gå til neste gate. Go to the first street. Andre. Second. Gå til andre gate. Go to the second street. Gå til andre gate til høyre. Go to the second street to the right. Gå til neste gate til venstre. Go to the first street to the left. Drills. Number one. To get the attention of a passerby, you say, Unnskyld. Number two. To ask, how do I get to the station, you say, Hvordan kommer jeg til stasjonen? Number three. To ask, how do I get to the harbor, you say, Hvordan kommer jeg til havnen? Number four. To ask, how do I get to Kolsås, you say? Hvordan kommer jeg til Kolsås? Number five. Or, if you want to go to Olavsgate, you say? Hvordan kommer jeg til Olavsgate? Number six. If you must take a number five bus, the answer will be De må ta buss nummer fem. Number seven. Or, if you must take a number one streetcar, the answer will be De må ta trikk nummer en. Number eight. If you can walk easily to your destination, you might get the answer De kan gå. Number nine. If you take public transportation and you want to know if you have to transfer, you say Må jeg bytte? Number 10. If you have to transfer, you may hear You have to transfer at the station. De må bytte på stasjonen. Number 11. Or, you may have to transfer at the harbor. So the answer would be De må bytte på havnen. Number 12. The person you asked may give you the number of the bus or streetcar you have to transfer to, saying, you must transfer at the station, bus number 4. De må bytte på stasjonen, buss nummer 4. Number 13. If you want to know which bus goes to the station, you say, Hvilken buss går til stasjonen? Number 14. And if you want to know which streetcar goes to the harbor, you say? Hvilken trikk går til havnen? Number 15. Or you can ask, which number goes to Olavsgate? Hvilket nummer går til Olavsgate? Number 16. To ask where the telephone is, you say. Hvor telefonen? Number 17. To ask where the toilet is, you say. Hvor toilettet? Number 18. To ask where the station is, you say. Hvor stasjonen? Number 19. You ask where something is, and the answer is Rett frem. You go.
straight ahead. Number 20. If the answer is Till höjre, you go to the right. Number 21. If the answer is Till vänstre, you go to the left. Number 22. If someone says Det är den vägen, it means it's that way. Number 23. And if he says Det är denne vägen, it means it's this way. Number 24. And if he says Det är där borte, it means it's over there. Number 25. If someone says De må gå tillbaka, you know, you must go back. Number 26. If someone says Gå till trafikfyra, you go to the stoplight. Number 27. If someone says Gå till nästa gata, you should go to the first street. Number 28. If someone says Gå till andra gata, you should go to the second street. Dialogue. Unnskyld, hvordan kommer jeg til stasjonen? De må ta trikk nummer 2. Må jeg bytte? Ja, de må bytte på havnen, buss nummer 3. Takk. Ingen årsak. Unnskyld, hvordan kommer jeg til havnen? De kan gå, eller de kan ta buss nummer 6. Hvor er telefonen? Rett frem. Hvor er toalettet? Rett frem til høyre. End of tape.